Kjære menighet, nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. På andre søndag i advent er dere invitert på gudstjeneste her i Fåberg kirke. La oss be. Gud, vi er kommet inn i ditt hellige hus for å ta imot det du vil gi oss. Lukk nå opp våre hjerter, så vi kan fornyes i trua på deg. Gud, vi ber. Amen. Oh.
La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i Paulus første brev til Korinterne. Det sier jeg, søsken. Kjøtt og blod kan ikke arve Guds rike, og det forgjengelige skal ikke arve uforgjengelighet. Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal alle forvandles brått på et øyeblikk ved det siste basunstøt. For basunen skal lyde. De døde skal stå opp i uforgjengelighet, og vi skal alle bli forvandlet. For det forgjengelige må bli kledd i uforgjengelighet, og det dødelige må bli kledd i udødelighet. Og når dette forgjengelige er kledd i uforgjengelighet, og dette dødelige er kledd i udødelighet, da oppfylles det som står skrevet. Døden er oppslukt. Seieren vunnet. Død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Dødens brodd er synden, og syndens kraft er loven. Men Gud være takk som gir oss seier ved vår Herre Jesus Kristus. Slik lyder Herrens ord. Det står skrevet i evangeliet etter Lukas. Menneskene skal se menneskesønnen komme i skyen med stor makt og herlighet. Men når dette begynner å skje, da retter dere opp og løft hodet, for da skal dere snart bli fri. Han fortalte dem en lignelse. Se på fikentreet
og alle andre trær. Når dere ser at de springer ut, vet dere selv at nå sommeren nær. Slik skal også dere vite, når dere ser dette skje, at Guds rike nær. Sannelig, jeg sier dere, denne slekten skal ikke forgå før alt dette skjer. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Vær på vakt, og la ikke hjertet bli sløvet av rangel og drikk og dagliglivets bekymringer, så den dagen plutselig kommer over dere som en snare. For den dagen skal komme over alle som bor over hele jorden. Våk hver tid og stund, og be om å få kraft til å komme velberget fra alt det som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Slik lyder det hellige evangeliet. Det advent. Vi kommet til andre søndag i advent. Og jeg tror jeg har mange med meg når jeg sier at vi har sett fram til å komme dit. Fram til å tenne lys, henge opp lyslenker, pynte adventskrans og oppleve noen gode lyspunkter i denne pandemitiden som setter så mange begrensninger. Og som setter så mange ting på vent for oss. Det slik at adventstiden og juletiden, det en koselig tid. Men det ikke bare det. Adventstiden koselig, men den også vanskelig for mange. Det en tid fylt av kontraster, både rundt oss og i oss. For noen år siden så var kongen på besøk på Lillehammer. Han gikk gjennom byens hovedgate, og Thomas på 5 år var ute sammen med barnehagen for å se på kongen, og syntes det var stor stas å få vinke til han. Da han kom hjem, så fortalte han ved middagsbordet opplevelsen fra møtet med kongen. Og det som gjorde størst inntrykk på Thomas, det var han hadde lang kappe, og så hadde han gullknapper i den kappen. Og luen, den hadde gullbånd rundt. Mor måtte dessverre skuffe lille Thomas med å si at det var politimesteren som hadde det antrekket, og ikke kongen, for han hadde helt vanlige klær på seg. Ikke så lett å gjenkjenne Guds sønn da han ble født. Det var ikke mye gull og stas da kongenes konge ble født. Ikke så lett å få øye på det guddommelige. En tenåringsjente til mor. En krybbe til seng. Men skjult bar han det himmelske med seg. Ja, alt det Gud har, det har Jesus med seg da han fødes julenatt. Julenatt, da Gud blir menneske. Det var heller ikke så lett å kjenne han igjen når han kommer til oss på ordets føtter. Han kommer ikke med fine kortesjer. Han kommer ikke med gull eller pomp eller prakt da heller. Han møter oss i det enkle, i Guds ordet. Vi leser og hører. I nattverdens brød og vin kommer han, i dåpens vann, i bønnen, der vi vender vårt sinn og våre tanker mot den hellige. Han møter oss stillferdig med tilgivelsen og nåden. Og i den teksten vi nå leste, hørte vi at denne Jesus skal komme igjen. Han skal komme igjen i skyen, med stor makt og herlighet. Og her ser vi at her åpnes på en måte alle dører ut mot verdenshistorien. Ja, ikke bare det, ut mot verdensrommet. Her spennes et stort lerret ut.
hele perspektivet. Det skaperen av himmel og jord. Det han som ble født i Betlehem. Han som står bak galaksene og solsystemene. Det han som kan ta bolig i våre hjerter. Han som måtte bære korset gjennom Jerusalems gater. Han nagles til dette korset. Det han som sitter ved Faderens høyre hånd og skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. For et spenn, fra avstand til intimiteten, fra distansen til nærheten. For han, Jesus Kristus, skal hvert kne bøye seg, leser vi, og erkjenne at Jesus Kristus er Herre. Han har all makt i himmel og på jord, for riket er hans, og makten og æren i evighet. Da skal alle kjenne han igjen. For et spenn det i Jesu person. Frelseren, verdens dommer. Han vår bror, og han vår venn. Han forsoneren og frelseren. Det at Jesus skal komme igjen ikke bare noe vi hører om andre søndagen i advent, altså en gang i året. Vi hører om det hver eneste søndag. Vi sier det fram i vår trosbekjennelse. Han skal komme igjen for å dømme levende og døde. Det betyr Jesu gjenkomst og Jesu dom en så avgjørende del av vår kristne tro at vi ukentlig i vår felles trosbekjennelse blir minnet om det, for at vi ikke skal glemme dette perspektivet i vår tro. Som liten gutt så husker jeg at det var en religiøs sekt i USA som tidfestet datoen og klokkeslettet for når Jesus skulle komme igjen. Og jeg husker enda at dette skapte frykt i et lite barnesinn. Jeg var ikke helt klar på den alderen for Jesu gjenkomst. Og selv om jeg som voksen ikke kan forestille meg hvordan dette skal skje med gjenkomsten, så det ikke frykt jeg kjenner på nå. Nå tenker jeg mer på at Jesus kommer igjen som en venn. Som en som møter oss slik Jesus møtte folk når han var på jord. Slik som han møtte Zacchaeus, som han ba komme ned fra treet. Eller slik han møtte den blinde Bartimeus, som ropte om hjelp, og Jesus befalte, la han komme hit til meg, så skal jeg la han få syn igjen. Og jeg tenker at dommen en dag som mange, ja, alle undertrykte på denne jord venter. De som torturerte, de som mishandlende, de som sultne og frosne. Alle de på denne jord som lengter etter rettferdighet, lengter etter dommens dag. Dagen da alle undertrykkere skal jages bort. Samtidig så deler den bønn som salmedikteren har om det som skal skje før Jesus kommer igjen. Han sier, «Vi hilser din gjenkomst når tiden omme, men frykter de trengsler som varsler ditt komme. For kort disse dager, o Herre, vi ber deg, så troen kan finnes på jord når vi ser deg.» Det å vente på Jesu gjenkomst, det å være våkne. Holde fast ved Jesu ord. Slik apostelen Paulus sier det til menigheten i Filippi. Men vi har vår borgerrett i himmelen, og derfra venter vi frelseren, Herren Jesus Kristus. Så skal vi være rede til å møte Jesus når han kommer igjen. For vi rede, så slipper vi å være redde. Amen.
den stille, klare morgen som når dagen travles der. Og ved solen glad ved kveldens milde vind. I den tause midnattstime og ved månens bleke skjær. Jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Se han kommer, Jesus kommer. La oss reise oss og bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, stå opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Solbarn, jordbarn, bak din tynne.
La oss takke og be. Gud, takk for at du alltid ser oss og hører våre bønner. Styrk oss i troen på deg i det som en annerledes adventstid. Vi tenner et lys og ber for alle i vårt land og rundt omkring i verden som rammet i pandemien. Hold motet vårt og håpet oppe. Gi visdom og mot til verdens ledere. Vi tenner et lys og ber for ensomme og syke og for de som sørger. Vær med alle som redde og bekymret. Lær oss til å være til stede for hverandre. Og hjelp oss til å kjempe mot undertrykkelse og urett. Vi tenner et lys og ber for alle som det vondt. Du med oss alle dager. Takk for at du skapt oss, og takk for at du skapt jorda vi bor på. Styrk vår vilje til å ta vare på ditt skaperverk, og forvalte det med omsorg og visdom. Vi tenner et lys og ber for dem som lever i fattigdom, krig og nød. Vi ber for alle som gruer seg til jul. La alle adventslysene og julestjerne minnes om lyset som kommer til vår jord. Må jordens barn i alle land finne julens fred. Gud, vi ber. La oss sammen be Herrens bønn. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Love.
velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Gå i fred og tjen Herren med glede.